Jeg fikk lyst til å gå på party nå. Det gjorde jeg også. Skal vi bare dra, rett og slett? Jeg var dødsbra. Og jeg er så imponert av dere begge to. Det er dødsgøy å høre på. Lene, hvordan opplevde du dynamikken mellom disse to jentene her? Jo, jeg synes det var veldig bra. Det er jo, dere har veldig forskjellige stemmer. Det var ikke nytt. Jeg følte vel kanskje at det var jo en låt som der den ene kanskje følte seg litt mer hjemme, sånn sjangermessig, enn den andre. Jeg følte vel kanskje at du var veldig inne i låta, og du ga veldig mye av deg selv i den låta. Ja. Men så er det noe med denne skjørheten som du har, da. Som jeg synes er veldig fin. Der denne låta var kanskje ikke sånn optimal sånn sett. Egentlig er dette en låt som er endimensjonal i forhold til hva den viser vokalt. Så det er ikke så veldig mye informasjon annet enn det som gis innenfor ett belte, liksom. Dere kom inn til meg første dagen, og da dere fikk vite låten, og jeg følte at det kanskje ikke falt helt i god smak. Men så har dere tatt oppgaven begge to, og dere har løst den sammen, men også hver for dere. Og dere har gjort en utrolig bra jobb. Dere begge to fortjener å gå videre. Ja, hvem velger du å ta med deg videre da, Martin? Alexandra eller Isabel? Den jeg velger er... Isabel. Isabel er videre til knockout.
Gratulerer! Det var så bra. Bare minne om at Alexandra nå kan seles. Jeg skjønner du skuffet. Ja, jeg veldig skuffet, men... Hvis jeg skulle bli slått ut av noen, så er det veldig koselig å bli slått ut av en venn. Ja. For dere har blitt veldig gode venner. Hun fortjener det så. Hun så flink, og det har vært sykt deilig å øve med henne, for du hører bare hun synger fra sjela, og det... Jeg veldig glad i det. Ja. Du, jeg helt sikker på at det kommer flere sjanser for deg på andre arenaer. Alexandra, lykke til videre, og tusen takk for at du var der. Jeg vil gjerne høre mer. Tusen takk. Jeg skal vise deg at jeg fortjener å være her. Ja, jeg vet det. Jeg tror det. Jeg opplevde at du var hakket fremmed i det terrenget du var i nå. Jeg har lyst til å høre deg synge mer. Jeg har lyst til å høre mer av stemmen din. Alexandra, du med videre til knockout. Gi Isabelle en klem. Gratulerer! Men det var hun som familien ville at hun skulle velge deg i forrige runde. Ja, ja. Nå håper hun å grine. Hva skal jeg gjøre?